Ja vel, ny fredag. Endelig ny episode av Hjemmekirke. Woo! I dag så skal Maria Timenes starte en ny taleserie om troverdig tro. Hun skal ha tema troens opphavsmann. Og da lurer jeg på, hvem er egentlig vår tros opphavsmann? Jeg skal ikke røpe noen ting. For å finne svaret, følg med i dagens episode. I Filipperne 2,6 så står det «Han var i Guds skikkelse, og så det ikke som et rov å være Gud lik, men ga avkall på sitt eget og tok på seg tjenerskikkelse og ble menneskelig. Da han stod frem som et menneske, fornedret han seg selv og ble lydig til døden. Ja, døden på korset. Derfor har også Gud opphøyd han til det høyeste og gitt han navnet over alle navn.» Navnet over alle navn. Jesus, jeg ble sånn her tankefull når jeg tenker på det. Jesus, navnet over alle navn. Jeg føler vi må begynne der. Vi må begynne med evangeliet. Vi må tilbake igjen til der det startet. Med Jesus. Jesus, fullt ut Gud, fullt ut menneske. Han som var villig til å ta min plass. Til å kjøpe meg fri. Når du begynner å tenke på det, så blir det veldig stort. For jeg vet at mitt liv aldri ville vært det samme hvis jeg ikke hadde hatt Jesus. Og det høres kanskje litt klisjé ut, og litt kleint ut, det er helt greit. Men la meg forklare litt. Jesus, han har vært der hele veien for meg. Fra jeg delte mitt første vitnesbyrd med skjelvende stemme, og det eneste jeg klarte å si var «Jesus er sykt kul!» til jeg fikk lov å se og be for en mann som da ikke hadde stemme, og når vi ber for ham, så gjør han Gud et stort under, så begynner han å snakke. Det er to forskjellige ting. Helt fra jeg kommer skjelvende til Gud gjør store ting. Jeg trodde ikke at mitt liv skulle bli sånn. Men Gud, han har større planer enn det jeg noen gang kommer til å ha. Og bønnen «Jesus, her er, bruk meg» har vært en sånn gjenganger hos meg. For jeg har lyst til å bli brukt av Gud. Jeg har lyst til at Gud skal gjør ting i mitt liv, og som jeg kan erfare Gud i. Og bønnen har ført meg verden rundt. Bønnen har gitt meg relasjoner til mennesker som har reddet liv. Og det beste av alt, bønnen har gjort at jeg har fått lov å erfare at mennesker har fått et møte med den levende Jesus. De har tatt imot Jesus. Navnet over alle navn. Jesus. Men det hele begynte med at Jesus møtte meg. Og han kan også møte deg. I Efeserne 2,8-10 så står det, «For av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. De hviler ikke på gjerninger, så at ingen skal skryte av seg selv. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger, som Gud på forhånd har lagt ferdige for at vi skulle vandre i dem. Troen er en gave. Vi må ta valg om å følge Jesus. Det må vi alle gjøre. Det er opp til hver og en av oss om vi ønsker å følge etter han. Og det samme valget fikk jo disiplene. Tenk deg, se for deg dette her. Jesus kom på stranda, du er og fisker, og så plutselig så kommer han der og sier «Hei, kom, følg meg». Hva er svaret ditt? Alle disiplene har sagt «Ja, det vil jeg gjøre». De forlader familien sin, yrket sitt, hverdagslivet sitt for å følge etter han som kom og spurte, kom, følg meg, så skal jeg gjøre det til menneskefiskere. Og ikke bare må disiplene følge etter Jesus i helgen, når det er ungdomsmøte, eller når du er på cellegruppe. Men disiplene følte etter Jesus hver dag, alle dager. Det handler om å følge etter Jesus. Ikke bare på fredagene, men også på mandag, også på torsdag. Disiplene gikk fra å være vanlige mennesker med vanlige liv til vanlige mennesker med uvanlige liv. Jeg er også helt vanlig, men jeg vil si at jeg lever et uvanlig liv. Fordi at jeg følger til Jesus og har fokuset rettet mot han. Og de fikk erfare det som det jeg leste i det verset. At de fikk lov å gå i ferdelagte gjerninger. At de var skapt til gode gjerninger, som Gud på forhånd hadde lagt ferdig for dem. Og de erfarte store ting, som at Jesus mettet 5000. De erfarte også små ting, som Jesus sa, kom og sitt med meg, så jeg kan ha en samtale med deg.
Jeg har erfart store ting med Gud, jeg har også erfart små ting med Gud. Der Jesus åpenbarer ting i Bibelen for meg, der jeg ble opphengt i et bitte lite vers. Og jeg tenker, åh, der nå møtte Gud meg akkurat nå. Akkurat i det verset. Det samme kan Gud gjøre med deg, og det samme gjorde han med disiplene. Det som vi leser i Bibelen er ikke bare noe som vi leser, men noe som vi også kan få lov til å erfare. Så livet til disiplene handlet, før de møtte Jesus, handlet om hverdagslige ting, som tid skal gå på jobb, hen skal fiske i dag, hva skal til middag, det blir sikkert fisk i dag også, siden vi er fiskere, til hva ønsker Jesus å si til meg i dag? Eller hvem er det Jesus ønsker at jeg skal møte i dag? Det samme gjør han med oss. Fokuset blir skiftet. Det er noe som skjer. I disiplene, i livet, i fokuset. Og det samme skjer med oss. Når vi velger å følge etter Jesus, så tror jeg at fokuset blir skiftet, og at blikket vårt, når det er festet på han, så vil også blikket vårt på mennesker være annerledes. Det erfarer jeg, dag inn og dag ut, hvordan Gud kaller meg til å møte andre mennesker gjennom han. Og det handler ikke om meg, men det handler om Gud. Det handler om at Jesus har begynt noe i oss, og så ønsker han å fullføre det. For det handler om at du skal ha Jesus på førsteplass, og Jesus i fokus, så vil du erfare å møte og se andre mennesker med Guds øyne. Og det kan se sånn her ut. Du kan sende en snap til noen du kanskje ikke har streak med, eller noen du kanskje ikke har på bestvennlista di. Som du vet kanskje ikke får så mange snap. Eller du kan facetime med noen som du vet ikke alltid har så mange å facetime med. Eller du kan invitere henne som aldri sitter med noen i kantina, hen på ditt bord. Eller du kan spørre henne som alltid er glad og fornøyd, hvordan hun egentlig har det. Vi vet hva det betyr at noen spør oss om hvordan vi har det. Og vi vet hva det betyr når vi blir invitert, eller når vi får en snap, eller noen ringer til oss. Hva hvis vi kunne gjøre det mot noen andre? Det hadde betydd enormt mye. Enormt mye. Hvem er det Gud ønsker du skal ringe til i dag? Eller sende en snap til i dag? Eller invitere i dag? Det begynner med at vi våger og tør å løfte vårt blikk opp mot han som er større. Han det hele startet med. Altså ikke meg, men Jesus. Det handler om at vi tør å se rundt oss og spørre Gud, hvem vil du at jeg skal se i dag? Og jeg tror at når vi gjør det, så vil troa di, fokuset ditt og livet ditt, det vil bli forandret. Og du vil gi Jesus større plass i hverdagen din. Det kan være at du ikke helt merker det med en gang, men etter hvert så vil Jesus få en større og større plass i ditt liv. Og det gjør at du tar noen mer bevisste valg om hvem du kanskje sender snap til eller facetime den dagen. Kanskje du tenker, nei Maria, dette er faktisk for vanskelig for meg. Dette her klarer jeg faktisk ikke. Det går på kanten til at jeg begynner å bli kleint. Maria, dette her tør jeg ikke. Vel, hva om vi sammen da bruker 2 minutter av morgenen vår på å si denne her bønnen. Jesus, jeg ønsker at du skal bruke meg i dag. Så hvem er det du ønsker at jeg skal ringe til, sende en melding til i dag? Og så må vi huske på, når vi har bedt den bønnen, at vi også er stille. Vi kan ikke forvente at Gud skal svare oss hvis vi ikke lytter. Vær stille i 30 sekunder eller mer. Og lytt og ha fokuset på han. Hvem er det du ønsker at jeg skal se i dag? Vi må gi han muligheten til å svare oss. Gud er mye større enn vi tror, og han kan gjøre mye mer enn det vi noen gang kan be om å forstå. Hva om du og meg faktisk begynte å stole litt på han som har kontrollen, og han som det startet med? La oss gå sammen i de ferdiglagte gjerningene han allerede har lagt ferdige, for du og for meg. Hva om vi gjorde det? Hva ville skjedd med verden? Hva ville skjedd med dine venner, med din familie? Med de du har rundt deg? Hva ville skjedd? Jeg er i hvert fall klar for å se hva som skjer. Jeg håper du er med meg. Jeg ønsker å be en kort bønn før
Vi går videre til spørsmålene. Kjære far, takk for at du har begynt en gjerning i alle oss, og at du ønsker å bruke oss som dine verktøy ute i verden. Hjelp oss til å ha fokuset rettet mot deg. Hjelp oss til å lytte til din stemme. Når vi bruker disse to minutterne på morgenen og spør Jesus, hvem ønsker du at jeg skal møte i dag? Så ber jeg om at du møter oss, at du gir oss konkrete navn til hvem vi kan sende melding til, og hvem vi kan se akkurat i dag. Takk for at du er med, og at du aldri vil forlade oss. I Jesu navn, amen. Maria snakket om troens opphavsmann, og det fant vi ut, det var Jesus, og det han gjorde for oss. Det er hele grunnlaget for vår tro. Maria snakket også om hvilken betydning Jesus hadde hatt i hos sitt liv. Hvilken betydning har Jesus hatt for ditt liv? Troens opphavsmann betyr altså at Jesus er hele grunnen til at vi tror. Han er opphavet til vår tro. Han tok min plass og har kjøpt meg fri. Efeserbrevet 2, 8-10 er sentrale vers som Maria leste. Les versene og prøv å la sannheten om at du er frelst av det Jesus gjorde og ikke av dine egne gjerninger, og at du er Guds verk, synk inn og bli en del av det. Når du har Jesus på første plass, så vil du se andre mennesker med Guds øyne, som ønsker å inkludere og elske vår neste. Hvordan kan du åpne opp for dette i din hverdag, på skolen og blant vennene dine? Disse spørsmålene er en hjelp til å forstå mer av hvordan denne talen er relevant i vår liv. Så ta og grunn på de spørsmålene, og snakk gjerne med noen om det. Da må du bare ha en fin helg, fin uke, så snakkes vi neste fredag klokka 7:30. Ha det! Det ble greit! Det ble greit!